tilbake til andres rase og religion, og jobbe aktivt med å forbedre landets menneskerettighetssituasjon. Og du mener jeg ikke kan bombe mitt eget folk med nervegass mens jeg selv lever et luksusliv i et kjempestort palass? Men hva er vitsen med å være en diktator da? Verden går til helvete, at det venter både krig.